da skal vi over til noen som mener noe helt rart. Nemlig deg. Ikke deg. Men deg, Birgit Fjellåsen. Du tok kontakt med meg i forrige uke og mente at nå må det vel være nok. Fortell. Altså, jeg har lyst til å spørre deg et spørsmål, Amundsen. Og det gjelder forsikring da. Og dette diskuterte vi på møtet i borettslaget i forrige uke. Hvis vi som bor i et borettslag inngår en forsikring som gjelder hele borettslaget, og en av de som bor i borettslaget har egen forsikring hos sin arbeidsgiver, og selv om han betaler den sin del, men det er jo mine penger også. Og vi har jo inngått en avtale, jeg har jo inngått en avtale med det forsikringsselskapet. Hvorfor stopper ikke forsikringsselskapet dette her? Det gjentar seg jo gang etter gang. Ja, Amundsen, det var en direkte utfordring til deg. Ja, må jeg svare på det? Ja, det er reglene. Ja, først og fremst må jeg si at jeg er veldig glad for at du tar opp dette. For det er noe vi jobber veldig mye for å bli kvitt. Kvitte? Jeg vil ikke bli kvitte, jeg vil ha mer av det. Ja, og jeg har stor forståelse for at enkelte i perioder av livet sitt vil ønske seg mer av dette. Men jeg tenkte på de som opplever det som et problem. Men hvem i all verden ønsker seg mindre da? De må jo være skvær gjerne. Ja, og det tror jeg vi alle kan si oss enige i. Ikke jeg. Jeg vil ha mindre. Ja, men nå tenker jeg på det som det store flertallet. Ja, vi har flere tusen underskrifter som sier de vil ha mindre.